Det fellesferie og mye folk på Larkollen camping. For Tore betyr det mer arbeid. De siste dagene har han nesten ikke hatt tid til å sette seg ned på. Det ikke noe forskjell på sol eller regn eller hva det for noe. Her det å stå på. Det blir ikke mye fritid. Men nå det bra. Nå skal jeg slappe resten av den. Skal jeg ta meg litt et bad, kanskje. Få se. I did it again. Og synger man jobber litt, vet du. Bjørn har arbeidet mye på den nye plassen sin i sommer. Han ferdig med platting og fortelt, og nå han i gang med å pynte opp ute. Vi må jo ha en hekk videre her nå, og den hekken den blir da 2 meter høy. Kan bli. Selv om det går raskt å plante hekken, innser Bjørn at det tar lang tid å opparbeide en skikkelig campingtomt. Det 2-3 år må du jo ha for at du skal bygge det opp her med alt sammen, så det, det må du regne med. 3 år, men da kan jeg liksom komme ned hit og bare slippe å tenke helt at det bare flater ut og bare hjelp. Livet skjønt. Det like før campingtrimmen skal begynne. Forrige gang fikk Sonja med seg Gunnar, men nå hun redd at han vil trekke seg. Skal du ha på deg Ola-buksa, sa jeg, når du skal ned og trene? Ja, nei, han trodde ikke det han skulle trene i dag, da, for han var alene mannfolk. Det overrasker meg, for det hadde jeg aldri trodd at han hadde brydd seg noe om. Og nå kommer han, altså. Får vi se. Da får jeg si som Per Borten, det har jeg aldri sagt, dessuten sa jeg ikke det på den måten. Nei, det tenker jeg. Var nok ikke på den måten. Nei, siste gang så var jeg der alene, så nå skal jeg gå opp og gjøre han og videre, og så få med dem. Selv om Sonja slanker seg, hun med på trimmen mest for å komme i bedre form. Men jeg synes ikke jeg har fått så mye bærekondis ta det der. Jeg er overraskende lite sliten. Men instruktøren mener at Sonja skal klare å springe tvers over campingplassen etter dagens trening. Det tror jeg ikke jeg klarer. Men vi får se. Jeg skal prøve, ja. Gunnar har klart å overtale Gjøran til å bli med på trimmen. Da tror jeg det dummeste noen har begitt meg ut på. Men jeg kan ikke langt Gunnar være og sånn i stikka, vet du. Da tror jeg det blir siste gangen. Det er helt klinkende klart. Britt Lise har besøk av sin datter Stine, som er gravid i 9. måned. Stine skal snart ha keisersnitt, og Britt Lise er minst like nervøs som henne. Jeg sover snart ikke om natta heller, for jeg ligger bare og tenker på det, ikke sant? Å gud, jeg lurer på hva hun gjør nå. Kjører jeg bil nå? Snubler jeg i trappa nå? Går jeg på huet nå? Kan du ikke være å gå ned fra 3. etasje ned, for at du er redd for at jeg skal dette i trappa? Nei, men det er grusomt. Jeg visste ikke at det var sånn, jeg. Jeg tror det er veldig normalt at særlig mormor blir litt sånn ekstra, fordi det er ditt eget kjønn som skal barn. For når jeg kjører bil, så ringer hun meg 3 ganger før jeg er i Oslo. Hun tenker ikke på det, at å ta den mobilen er like så farlig det. Men det er like farlig det at du ringer meg 3 ganger på den mobilen. Selv om Stine ikke ønsker det, mener Britt Lise at hun som mor bør være med på sykehuset for å støtte datteren sin. Jeg tror når barn har vondt, uansett hvor gammel du er, så skriker du ofte på mamma. Ikke sant? Uansett hvor mammadalt du er, så kan jeg liksom ikke helt se. Det er liksom din egen greie. Tore og Bjørn har bestemt seg for å ta en fisketur for å slappe av etter dagens strev. Er det sånn Formel 1-kjør da, Tore? Åh, nå det i orden! Ut på Odden der, 300 meter utenfor Odden her, er et bra fiskested. De 4 fram skal vi ikke bare nå gå rett fram, vi skal litt til siden også. Så snur vi. 1, 2, 3, 4. Og så disse her. Akkurat som vanlig, så snur vi her og denne veien. We'll be right back.
inn hovedporten kommer det et meget spesielt kjøretøy. Supersportsbilen Honda NSX, som ny koster 1,3 millioner, og som det bare finnes tre eksemplarer av i hele landet, er på vei mot rødt felt. Ja, i dag har jeg vært og hentet drømmebilen, som vi skal ha trekke vogna med når vi skal nedover til Europa og sånn. Freddy har bilen på prøve. Den er 10 år gammel, men Freddy mener at den har vært minst en halv million. Her sitter da godvarene. Traction-kontroll, variable kamptider. VTEC-motor. Ja, det er egentlig bare det ypperste av japansk teknologi. Når vi skal ut på tur og sånn, så kan dere ligge oppi her. Så må vi ha bare sånn rør ut, sånn at dere kan få puste. Så stopper vi på McDonald's en gang iblant, ikke sant? Freddy har lyst til å kjøpe bilen, og han er villig til å bruke sparepengene som han og Gry har satt av til huskjøp. Ja da, vi kan ikke kjøpe bil framfor huset. Nei, vi må kjøpe hus først. Ja, det er jo sant. Hva svarte jeg på nå? At vi må kjøpe hus før bil. Nei, du må ikke snakke med meg. Det er jo sant, svarte du. Tore og Bjørn har laget et lite veddemål om hvem som får den første fisken. Jeg har en liten på, men jeg har en så liten sekund å dra på enda. Å, nei, den ble feil. Å, den ble feil, vet du. Fy faen, det er en pokerspiller. Han er så liten på, så drar han ikke opp, vet du. Han blir veldig sliten på slutten her, Tore. Han er nå i hvert fall der. Å, dæven, altså! Du tror jeg sitter og ljuger, du? Det var en som hoppet av. Jeg tror det begge to. Han ble fem, vet du. Sitter jeg med to stenger og du en? Oi! Oi! Er du med på den? Eller er du med? Ja, jeg er på den. Ja, ja, ja. Jo, det var ikke så galt da, skjønner du. Så jeg får, bare han kommer inn i rytmen, og så skjønner han remet. Nei, trimmen synes jeg blir hardere og hardere for hver gang, og jeg synes det er litt irriterende at de ikke får med alle de der trinnene. Ja, sånn jeg skulle til løpet, hvert øyeblikk. Ja, pass på mens vi er varme nå. Jeg må jo stå ved det jeg har sagt. Men det var noen mange ganger jeg angrer på at jeg har sagt noe sånt. Nå skal vi løpe her fra resepsjonen og ned til midtbygget. Det er jo Sonja. Sonja lurte på om hun skulle klare det etter 2-3 ganger med aerobikk, og nå skal vi se om vi klarer det. Det tror jeg. Sonja kommer ned bare på vilje. Ja, det gjør jeg nok, men det spørs når. Jeg gir meg ikke, men jeg er ikke sikker på om jeg klarer å flyge herifra dit ned i en omgang. Sånn, ja. Ja. Det er bra. Ja. Det er bra. Det er mulig at jeg har hatt det etter det. Fy søren, jeg er flinke. Jeg hadde ikke trodde jeg skulle klart det. Det ble med den ene fisken på Bjørn, og nå vil Tore hjem. Den er som svarte fana. Stilig! Nei! Dette er ikke noe gøy engang, altså! Det er det ikke er. Gry og Freddy har besøk. Men Freddy klarer ikke å vente lenger. Han bare må sette seg bak rattet på Hondaen. Det er det som er med sånne supersportsbiler, vet du.
det jo litt av poenget det, at folk liksom skal lure på hvem som sitter inne der liksom. Det gir en liksom en litt ekstra følelse. Stine og Britt-Lise er glad svangerskapet snart over. Ja, det synes jeg også. Men jeg synes det har vært slitsomt. Det skulle godt å bli seg selv igjen, hvis man blir det noen gang. Jeg har hatt mareritt, Anja. Det har vært helt fryktelig. Vet du, jeg har drømt meg selv, altså helt inn i svettet, med en rosa gammeldags barnevogn, og jeg har løpt i de korridorene på Aker nå i lengre tid, og jeg kommer søren ikke fram, altså. Jeg løper akkurat på en rullebånd, det et mareritt, med en kjempestor barnevogn, med en haug med ballonger, og så rosa barnevogn, ikke sant? Kommer vel en jente nå, da? Stine skal dra tilbake til Oslo. Det bestemt at Britt-Lise ikke skal være til stede under selve fødselen. Men nå hun mest opptatt av at Stine skal komme seg trygt hjem. Nå kjører du pent, altså. Ja. Jeg kjører pent, ja. Stoler du ikke helt på den bilen? Ha det! Pass deg en sykkel bak deg! Ha det! Ja, skulle vi ta slapp av kose på, vet ikke sant? Vi fader stresser mer på sjøen enn jeg gjør med. Ved Støtvik Hotell arrangeres Larkollen-uka med mange aktiviteter for både store og små. Gunnar vil forberede seg nøye til morgendagens konkurranse. Ja, nå skal jeg være med på sandslottbyggekonkurranse på Støtvik stranda i morgen. Og så har jeg ikke bygd så veldig mye sandslott, så jeg tenkte å prøve ut litt materialfasthet. Ja, nå prøver vi på høydetesting og trykktesting og mye dette tåler. Han får det nok til. Hallo? Hallo? Mayday. Mayday. Mayday, mayday. Hallo? Du skjønner at vi har fått motorstopp, så vi ror oss ihjel. Mayday, mayday. Så vi kommer så fort vi kan. Ok, hei. Myra, eller? Ja, greit, hei. Myra, det er det verste at... Jeg bruker bare 200 kilo nå, da. Se gule huset. Står på samme flikken, vet du. Nei, da. Huset har fløktet seg, det. Så gleder jeg seg å komme så langt ned, da. Det den der pratingen i telefonen, du. Det blir ikke aktuelt å levere fra seg her, altså. Hadde det vært opp til Freddy, så hadde han kjøpt en tvert. Jeg tror på at dette er sånn nærmest investering å kjøpe. Sånn i forhold til pris, bil. Ja, skal jeg si. Jeg tror dette holder seg bedre pris enn mye annet. Veldig upraktisk da. To setter. To barn og sånn. Det blir jo veldig upraktisk. Hvis hun synes at dette er bare tull, så er det sånn, kan ikke gjøre dette da, liksom. Men hvis hun blir like gira som det nå, så da må vi bare finne en løsning.
kjøpt bil I stedet for hus. Å, fy faen. Det verste jeg har vært på noen gang. Så sliten som jeg. Ja, vi skal kose oss, vet du, på sjøen, og så... Herregud. Alt går ikke som en bil her. Jeg kan nesten ikke gå, vet du. Tisse må gjøre. Vent litt, da. Han må jo være så usikker. Gøran og Toril skal konkurrere med Gunnar om beste sandslott I morgen. De mener naboen sjanseløs. At han går ned og prøver nå, det kan være bortkastet I morgen, fordi at det kommer an på flo og fjære, om sanden våt eller om tørr. Og så det det at han usikker, ikke sant? Ja, så han må utrene. Dette det samme prinsippet som gamlebyen I Fredrikstad. Men du, Gunnar, jeg veldig spent på detaljene, for jeg tror deg teller litt på det der. Nei, det en fantasiborg. Og de prøver å få så høye tårn som mulig uten at de raser, og det kan nå kanskje bli en utfordring. Om det ikke blir helt som hun har oppe I huet til å begynne med, så blir det nok nå. Jeg kjenner henne rett. Takk for tiltroen, Sonja. Det tidlig morgen på Larkollen. Der I dag Stine skal ta keisersnitt, og Britt-Lise har dratt I byen for å være I nærheten. Du skulle tro at Britt-Lise skulle føde, ikke Stine, vet du. Ikke sover han natta og drømmer, og nei, det helt I hundre. Aldri sett på makkene. Stine, da. Britt-Lise I Stines leilighet like ved sykehuset. Det rett før operasjonen skal I gang. Kan hende gå litt tid. Det ikke sikkert at de kommer I gang klokka 7:30 en gang. Det vet man jo ikke. Nei. Vi får jo bare vente. Jeg har fått husarrest, så da får vi sitte her og vente. Britt-Lise har ventet I mange måneder, men synes den siste tiden har vært spesielt ille. Ja, å vente sånn synes jeg pyton. Jeg liker å ha kontroll, jeg vet du. Om jeg ikke har det, så blir jeg alldeles tussete. Og så blir jeg veldig aggressiv, vet du. Ikke sant? Henne tåler ingenting, ikke sant? Sånn, det kan bare være det at jeg har lagt frem meg en kniv sånn som dette her, det. På bordet. Lagt frem meg en kniv sånn. Hvorfor ligger den der? Skal den være her? Ikke der den skal være? Ikke sant? Det blir helt I hundre, vet du. Men det har noe med dette her at Stine skal føde deg, ikke sant? Så den helt I hundre, vet du. Så jeg måtte gått på sånne nåler. Gått sånn pent. Det enda noen timer til sandslott-konkurransen starter, men på Lilla Felt kampen I gang. Tror du Åsvangen rimelig skjelven I kneet nå? Jeg ikke med prøvebyggingen går å gjøre. Altså, vi gidder ikke å prøve, for vi vet hva vi gjør. Nei, naboen prøver å syke oss ut I dag. Hun går og gir kommentarer hele tiden her om at vi nervøse og greier. Så det tøft på morgenen. Herregud. Skal I hvert fall prøve å slå naboen. Om ikke annet. Det det viktigste. Hos Gry og Freddy har sportsbilen ført til mange diskusjoner. Jeg har lyst på den selv, ja, altså, men det går jo... Nei, det går ikke. Jeg kan ikke kjøpe samme bil. Og jeg har lyst på en bil med vår. Det bare at hun kanskje litt mer jordnær enn meg. Og når vi skal ut her I campingen og sånn, så har vi jo med både kanin og masse ting og tang. Og stasjonen jo stappet med ting. Det verste at... når det liksom... Jeg blir så oppspilt på en ting, ikke sant? Og så tenker jeg, ok, den har jeg lyst til å prøve. Det jo egentlig det dummeste du gjør, da. Da blir du bare helt spinn
spinn opp i huet. Det burde jo vært over nå. Men, vi får bare vente. Nei, jeg ikke nervøs, men det selvfølgelig så du redd for at ikke alt skal gå bra. Det jo en operasjon, og det klart at det kan skje ting på veien. Normalt sett så kan det jo det. Og når du har vært igjennom så mye som jeg har vært med barnefødseler og keisersnitt selv og alt sånt, så selv om det lenge siden, så blir du litt skremt og engstelig. Ved Støtvikstranda er deltakerne i ferd med å registrere seg til sandslott-konkurransen. Jeg velger på Hellum-klanen, ja da. Ja, er det voksne? Det er voksne, ja. Hellum-klanen strutter av selvtillit og går raskt i gang med forberedelsene. Sonja har lyst til å jekke dem ned litt og visker noen ord til dommerne. Vi har vært i mobbesa vi stod opp i dag, og derfor vi lå litt lenge. Så nå må vi bare prøve å ta igjen. Og må jeg informere deg om at du er diska fordi at du har startet alt for tidlig? Klokka er ikke 12 enda. Nei, men da trøkker vi utover igjen. Vi har ikke begynt enda heller. Har ikke begynt enda? Se her da! Det er området vårt. Et øyeblikk. Just joking. Ja, nå ble jeg skremt da. Nei da, slapp av. Du har tenkt at du skal aldri mer komme til alkohol. Jeg ble lurt til å være med på dette her. Ja, det er hoveden. Ja, riktig. Ja. Ja, det kan du se. Takk skal du gå bort til hun med den røde solskjermen, så jeg sier at du er diske for skivstarting, for jeg så har satt og gravd i sanda. Du er klart å skremme litt. Ja, god dag, det er Britt-Lise Hegstad som ringer. Du, jeg har en datter som ligger hos dere, og nå er jeg så nervøs, og nå måtte jeg bare ringe. Du, hun ble lagt inn i går kveld og skulle ha et keisersnitt i dagmorges klokken 7:30. Så jeg bare lurte på om det var over. Hun har ikke blitt tatt enda. Det har kommet inn et akutt tilfelle på sykehuset, så Stina har måttet vente. Akkurat. Da har hun hatt det veldig morsomt fra 7:30 i dag, fra klokka 6 når hun blir vekt, og så har hun ikke tatt enda. Nei, det er stille før stormen. Ja, da er vi straks klare til å begynne. Det kommer til å høre et smell. Da starter konkurransen. Måtte den beste vinne. Der igjen. Planene er helt klare. Haha, gikk! Det gikk! Det virker bra, vi også. Freddy prøver å overbevise Gry om at det er lurt å bruke sparepengene på bil. Hvis vi hadde kjøpt den bilen, så hadde ikke den tapt seg noe verdi på den tiden vi hadde hatt den. På sånn sett så hadde det vært nærmest investering. Hadde det. Altså, det er vesentlig stor forskjell å putte penger inn i en bil enn å ha det i fond sånn som vi har det nå. Ja, jeg vet. Altså, da skjer det ting. Ja. Ja. Men jeg har lyst til å kjøpe noe spesielt, et eller annet som ikke alle andre har, liksom, sånn... Ja, men det har du lyst til hele tiden, Brede. Ja, men... Altså, det går ikke. Hvis du skal kjøpe noe, så skal du holde deg innen en viss grense. Og så ikke ta helt av. Det har gått flere timer.
og Britt-Lise har enda ikke hørt noe fra sykehuset. Ja, hallo, det Britt-Lise Hegstad som ringer. Det mammaen til Stine Lise Skogbakken. Hei, du, nå lurer jeg veldig på, for nå begynner jeg å få nerver her. Alt har gått helt fint. Å, så fint. Benjamin er ute, ja. Nei, det var godt. Hvor tid kan jeg få lov til å komme opp? Kjempefint. Å, gusla. Åh, gusselov, altså. Det var mest henne jeg tenkte på, da. Amen. Hurra! Da må dere ikke bygge, ikke pynte. Nå må dere bare stå pent ved siden av slottet deres og nyte synet. Altså, det premiering bare for fineste sandslott. Alle andre kommer på andre plass. Ja, det var det verst. Dårligst andre plass. Der det lag nummer 5. Dinosaur, du går av med seg. Ja, vi var jo andre plass alle sammen. Så neste år så stiller vi felles med gravemaskin, gjør vi det? Ja. Neste år slår vi oss sammen, og så bygger vi et skikkelig et. Det gjør vi. Sånn ordentlig gedigent et. Skal vi kjøpe is? Feire annen premie. Det ble ikke noe bil på Freddy, men han har ikke helt gitt opp håpet. Nå har jeg lagt inn 5 lottokuponger, da, så vi får se. Det kunne jo hende at det var min tur. Lottomillionær er ikke som andre millionærer sier. Nå skal vi gå ut og hilse på dem som er der ute. Jo, vi skal det. Jo. Vi skal det. Hei, til lille klumpse på hånda. Hei. Hei, du. Hei. Er han ikke svart? Mm. Han kan jo ikke hete noe annet enn Benjamin. Nei, han kan ikke det. Er du ikke enig i det? I neste episode skal det arrangeres sommerfest på campingplassen. Og for første gang skal Gjøran spille opp til utedans. Oi, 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 oi. Da er jeg nervøs. Freddy har en ny sportsbil på prøve. Denne gangen er prisen overkommelig. Men er den brukbar? Det er moro med bil.